Vi på MyLift Elverum på utkikk etter en ny kollega. Nå har vi vokst såpass at vi må ha flere ansatte, og da trenger vi en som kan bistå med varierte arbeidsoppgaver. Så jeg kan ta vise litt først hva jeg mener, hva vi trenger. Det rommet her jo et område hvor man tester utstyr og rengjør litt. Og så har vi en vaskehall som fritt for alle å bruke. Her er det, vasker vi utstyr og lifter og maskiner og trøkker. Og så har vi nå utvidet, så vi har et litt større verkstedområde nå, og her har vi behov for folk. Utstyr som kommer inn skal jo så klart testes, vaskes, sjekkes, og så alt må vedlikeholdes hele tiden. Så her er det mye jobb. Vi trenger en som er handy, teknisk og trivelig. Du bør være vant til å jobbe med en sosial gjeng. Med godt humør, noe skravling, spesielt når det pølser. Vi nå en trivelig gjeng, så det du selv bør være. Du glad i å jobbe variert og har lyst på nye utfordringer, så søker du her. Eller så kommer du inn med en avdeling og leverer CV og søknad.